Fremskrittspartiet. Fremskrittspartiet kamuflerer dette med sin populisme og sin opportunistiske politiske praksis. Også her har dere hørt Jens og Helga snakke om det. Den aller første setningen i programmet til Fremskrittspartiet, den lyder slik, sitat: Fremskrittspartiet er et liberalistisk parti, sitat slutt. De skriver i samme avsnitt at deres hovedmål, det er ikke jeg som sier det, de sier det, hovedmål er en sterk nedsettelse av skatter, avgifter og offentlige inngrep. Det er altså hovedmålet til partiet. Altså viktigere enn alt annet enn det de snakker om til vanlig. Som de kritiserer oss for, som de kritiserer regjeringen for. Eldreomsorgen, forhold til de fattige, forhold til sykehusene. Det er altså viktigere enn alt annet enn den politiske tryggheten. Jeg sier landsmøte, der har vi Fremskrittspartiet, det er det de står for. Hvis vi leser og ser og tar politikken på alvor, og jeg blir jo ofte beskyldt for å snakke om andre ting og ikke snakke og ta politikken på alvor, men det gjør det. Er det noe vi og mine medarbeidere virkelig har gjort nå før denne talen, er virkelig å lese gjennom hva er det Fremskrittspartiet gjør og hva de skriver. Hvis vi leser det, så ser vi, og det kan diskuteres dette uttrykket etterpå, det blir det sikkert gjort i mediene, men la gå. Det de vil er at de vil ha en amerikansk modell i Norge. Det er det de vil. I stort så er det det de vil. Og de vil ikke ha Obama, og takk for Obama. Det er Bush det er snakk om. Fordi partiet vil altså lovfeste minimumsløsninger, og de vil ha bare marked. Det er USA det. Og dette er et fundamentalt brudd med det norske samfunnet slik vi lever i det i dag. Og som vi har bygget opp, men ikke bare vi. Som 5 generasjoner nordmenn befolkningen har bygget opp og gjort Norge til det beste samfunnet vi har. Det er det Fremskrittspartiet vil forandre. I sin utmerkete tale så sa Jens at Fremskrittspartiet er det fremste politiske uttrykk for det systemet som skapte finanskrisen, sa han. Det har han selvfølgelig altså, som dere forstår, helt rett i. Men har stoppet der, men det har ikke jeg lyst til. Fordi Siv Jensen bestyrer markedsliberalismens avdelingskontor i Norge. På dette avdelingskontoret jobbes det nå kontinuerlig overtid. For mens de på dette avdelingskontoret helt til i fjor høst var opptatt av å agitere for frislepp, fravær av reguleringer og kjempe for minst mulig styring, er de nå panisk opptatt av å bortforklare sine standpunkter, sin argumentasjon og sin politikk. De driver med det døgn rundt. Men å bortforklare og tildekke hva de har ment i alle år inntil nylig, ja, ikke bare ment, men selvfølgelig også har gjort, av hva de har fortsatt mener, ifølge partiets program, det lar seg ikke bortforklare. Men de kan prøve så mye de vil. Uansett hvor mye de prøver, klarer de ikke å skjule det faktum at finanskrisen og markedsliberalismens sambrudd er historisk bevist at de tok feil. Reagan, Thatcher, Carl I. Hagen og Siv Jensen tok feil. Sosialdemokratiet hadde rett. Dette er det jo på en måte moro å si. Men det skal ikke raljeres over.
selv om det altså er fristende. For vi skal ikke harslere med høyre politikere verden over, som nå nasjonaliserer banker, og som Kristin Halvorsen sa, bruker staten over hele verden til å redde markedet fra seg selv. Vi kan egentlig bare registrere at Per Sandberg kaller George Bush for en sosialist, i en enda mer fortvilet forsøk på å distansere seg fra sitt politiske forbilde. Mens en Siv Jensen smilte mot oss på Republikanernes kongress bare noen uker før at Lehman Brothers kollapset. Og vi får vel bare ta godt imot Jan Tore Sanner når han med en nyomvendt iver angriper Fremskrittspartiet for å drive med kasinoøkonomi. Men altså, partifeller, dette er egentlig veldig alvorlig. Det er alvorlig for de millioner av fortvilte mennesker verden over som nå blir arbeidsløse på grunn av markedsliberalismens sammenbrudd. Det er alvorlig for titusener av nordmenn som blir arbeidsløse av samme årsak. Og det er alvorlig at Norge kunne vært et land som ikke hadde hatt forandret retning for 4 år siden. Det er alvorlig om disse kreftene igjen får styring med landet vårt etter valget i september. Det er det som ikke må skje.